Men Hege heter jeg, jobber på UNN i Tromsø. Kontinuerlig forbedring. Og så jobber jeg litt på universitetet, har 20% der. Nå har vi reisestopp på UNN, for vi har så ekstremt dårlig økonomi. Vi er liksom på vei til milliardunderskudd i Helse Nord. Så dere har ikke sett meg her. Dere må ikke referere, ikke ta bilder. Og du som filmer, du må sladde. Ja. Men jeg må si, mamma sa i går, husk å si at du reiser på KS sin regning. Si at det KS som betaler. Så da gjør jeg som mamma og sier at det KS som betaler. Når jeg har sagt det på film. Bra, jeg skal snakke om implementering. Det jeg kjempeopptatt av. Og det jo dere også. Og har dere ikke blitt det, så blir dere det snart. For det jo det her dere skal gjøre. Dere skal jo gjennomføre. Implementere. Dere har ikke begynt å implementere. Er ikke det mellom samling 2 og 3 at dere begynner å iverksette tiltak? Så nå går det så det suser. Nei, men så bra. Da setter jeg meg igjen. Det var bra. Kanskje dere har mer å lære meg enn jeg har å lære dere. Bryt gjerne av og provosere meg, eller utfordre meg, eller være enig og klappe og smile. Og alle slags responser er bra for meg. Så jeg håper at dere er litt sånn livet. Vi får se hvor livet dere er. Jeg kjenner ikke telemarkingen. Ikke en eneste en. Så jeg vet ikke om dere er artige og livet, eller... Jeg vet ikke. Er dere trauste? Jo, men du, jeg har en svigerfar på Hedmarken, en sånn elverumsing. Han er traust. Hele elverum er litt sånn traust. Så, nei, jeg tror ikke heller dere er det. Nei. Bra, bra, bra. Det skal vise seg. Forløpig har klart dere kjempebra. Så får vi se om jeg klarer meg. Jeg snakker litt sånn på inn- og utpust. Så dere må, når dere skal utfordre meg, så må dere bare ta ordet. Og så kommer jeg ikke til å stå i ro. Det irriterer allerede han mister den med caps der nede. Ja, jeg skal kaste et sånn forskningsbasert blikk på implementering. Eller på det å skape endringer som gir varige forbedringer. For det er jo akkurat der krykset er i forhold til den jobben både dere prøver å gjøre nå, og som jeg prøver å gjøre i mitt daglige virke. Så da starter vi her med hva som er god bedring. Og det har dere jo sikkert skjønt, at for meg så er det varige, altså forbedringsarbeidet som setter varige spor. At vi klarer å få en kontinuitet i det, at det ikke koker bort i kål, og at det ikke bare er endring, men at det er forbedring. Det kan være en fordel. Vi har jo alle blitt utsatt for endringer. Det gjør vi jo hele tiden, men det er ikke... Hele tiden vi utsettes for forbedring. Er dere med på den? Det er to forskjellige ting, det. Ja. Ja, da er vi enige. Det var kjempebra. Det jeg har funnet i min egen forskning, når jeg tok doktorgraden min for ca. 10 år siden, ja, så gammel er jeg, så fant vi ut at vi hadde gjort en masse pasientforløpsarbeid. Jeg tror det var sånn 40-50 pasientforløpsarbeid i Universitetssykehuset Nord-Norge, der jeg jobbet. Og så gikk jeg tilbake og så om jeg kunne finne spor av dem ute i klinikkene. Og en av tre fant jeg igjen, og to av tre var helt sånn forsvunnet. Alt det forbedringsarbeidet var liksom forsvunnet fra jordens overflate. Og det er ikke noe uvanlig hvis man går i litteraturen og leser, ikke bare om implementering i helsevesenet, men implementering om det skal være innenfor IT, eller ja, alle slags ting man prøver å implementere, så er det liksom, det er sånn 70% som ikke blir noe av. Så vi er ikke spesielt dårlige, men vi er heller ikke spesielt gode. Og vi kan i hvert fall bli bedre. For jeg tenker at er det så farlig da? Ja, jeg tenker at det er faktisk litt farlig. Det er ikke, det er faktisk, altså pasientene fortjener bedre enn at vi lykkes 1 av 3 ganger. Så vi må bli bedre på denne delen av forbedringsarbeid, sånn at vi blir mer effektfull i det vi gjør. Og da vet dere som meg, og dette snakket vi jo om innledningsvis i morges, at det stilles noen krav til oss, vi skal levere noen tjenester av en viss kvalitet. Og vi har jo helsepolitiske mål om bærekraft og likeverdige tjenester av god kvalitet. Det er jo det vi skal prøve å få til.
Og forbedringsarbeidet må svare på pasientens og tjenestens behov. Jeg tenker det liksom nøkkelen på det vi skal gjøre. Så da har jeg illustrert hvor vi og hva vi leverer med et sånt gap. Og det kan virke litt sånn provoserende, men jeg gjør det likevel. Det, i utgangspunktet det sånn implementeringsgap. Det et gap mellom hva vi leverer tjenester, og hva de beste tjenestene vi kunne levert. Og så sier ikke jeg at det ikke skulle vært noe gap der, at vi skulle vært helt liksom på de beste tjenestene i verden, men vi, i hvert fall jeg tenker at min jobb er å gjøre det gapet litt grann mindre. At vi er litt nærmere den beste helsetjenesten enn vi kanskje av og til er. Hvis man ser på hvordan tjenester vi leverer, det her er bare et par sånne, jeg bare kaster ut et par sånne tall fra forskningen da, som viser det jo at 30-40% av pasientene ikke får kunnskapsbaserte tjenester. Og nå snakker jeg ikke om sånn estetisk medisin, nå snakker jeg sånn generelt på, hos oss alle. Mm. Og at 20-25% av tjenestene leveres ikke er nødvendige. Det kan til og med være potensielt skadelig. Nå snakker jeg om estetisk medisin. Hørte dere det? Mm. Så dette gapet er altså et sånn implementeringsgap. At vi vet hvor vi skal, men vi sliter litt med å komme dit. Det er også forskning som viser at det i snitt tar 17 år fra vi finner beste praksis til vi kjenner den igjen på sengepåstand eller ute i klinikkene. 17 år. Ja. Så det er også noe litt med det gapet da. Så det var nå en måte å se på det gapet på. Jeg skal ta et par til. Vi ser også et gap mellom forskningens sin krav til stringens, referanser og kontrollgrupper og dokumentasjon og denne ting. Denne type ting, og så praksisfeltet sin søken etter relevante og gryteklare oppskrifter. Vi vil gjerne ha noe med en gang. Det som gap mellom teori og praksis, det har i hvert fall slått meg at det forskerne gjør, og det de finner ut som virker og har effekt og effektfullt, ikke helt det vi trenger, og i hvert fall ikke når vi trenger det. Er dere med på det? Det er et sånt gap mellom hva de holder på med på universitetet og hva vi holder på med i kommunen eller i sykehuset. I hvert fall i Nord-Norge, kanskje ikke i Telemark. Men det er i hvert fall sånn hjemme hos meg. Så det er et gap mellom teori og praksis, tenker jeg. Og så er det et tredje type gap som har interessert meg i det siste. Det er et sånt gap mellom tilbud og etterspørsel. Jeg tenker vi roper liksom etter løsninger, eller vi roper etter oppskrifter på sånne robuste løsninger for fremtidens helsevesen. Vi skal bli robust og bærekraftig, og vi vet jo at det blir færre varme hender og mindre ressurser. Vi skal levere mer helsetjenester med de samme hendene. Så vi har liksom et sånt gap mellom det, og de her, altså, for å få det til så trenger vi jo ikke bare endringer, små inkrementelle endringer, vi trenger nesten revolusjoner, vi trenger transformasjon, vi trenger store endringer. Det ligger i kortene, tenker jeg. Og de løsningene vi ser etter tilbys jo ofte av ikke nødvendigvis konsulentbransjen, men kanskje også i bøker og kanskje litt på YouTube, og jeg vet ikke. Men i hvert fall så er det ganske sånne, ofte litt sånn enkle, intuitive oppskrifter som tilbys for å løse store og komplekse problemer som vi står overfor. Så derfor dette gapet som en illustrasjon. Og når det gjelder det om det er farlig da, at vi ikke leverer oftere og ikke får varig forbedring hver gang vi gjør en endring, så er det jo mange andre ting også som er uheldige med det. Blant annet det, jeg tror jeg kommer tilbake til det senere, men den opplevelsen som dere har nok nå i forbedringsteam, den motivasjonen, den arbeidsgleden og den der energien, den er ikke nødvendigvis til stede neste gang du inviteres inn i et prosjekt, og neste gang, hvis du ikke liksom har lyktes i det du har gjort nå. Eller for å si det sånn, det kan bli vanskeligere å få med seg kollegaene sine på nok et arbeid neste år, hvis man ikke, hvis det man gjorde i år bare liksom kokte bort i kålen. Så det er også noe med at vi skylder de vi drar med oss inn i prosjektene, og lykkes. Vi skaper noen forventninger, og ikke minst hvis vi begynner å engasjere brukerne våre og pasientene, så bør vi passe på at vi gjør alt vi kan for å lykkes med noe av det vi prøver å få til. Så hvorfor er det så vanskelig da? Det synes jeg jo et godt spørsmål. Hvorfor er det et gap mellom dit vi vil og der vi er, og hvorfor lykkes vi ikke oftere enn vi gjør, og hvorfor er implementering så vanskelig?
Det som har falt meg sånn i hu sånn i senere tid, det jo at vi ikke så kunnskapsbasert som vi burde være på det her området. Det overrasker meg litt, for det jo nesten ingen virksomheter som så kunnskapsbasert som det helsearbeidere og sosialtjenesten de på med. Så hvorfor liksom den her biten noe som vi ikke forsker mer på, eller går med til litteraturen for å finne svar på, og hvorfor det noe vi liksom tenker går av seg selv? Jeg har ikke noe sett i de modellene for når man skal lage et prosjekt, Prins 2, og se det som prosjektorganisering, hvis dere leier inn noen til å drive et prosjekt, så det liksom å etablere, og så det å gjennomføre og fullføre og sånn. Og så slutter altså prosjektene der, ved den bolken eller ved den pila der det står implementering. Da overføres prosjektet til i linja, som vi sier. Og så går konsulenten eller rådgiveren eller og gjør sånn, og så får du prosjektet. Og så er det vær så god implementer. Men det har sikkert dere oppdaget allerede at det jo der arbeidet begynner. Så det helt utrolig at en hel bransje får lov til å levere fra seg denne type arbeid og gå, og ta hatten sin og på sin lønningsslippen og gå, og så overlater dem i linja der vi arbeidet virkelig begynner. Jeg tror det er en tabbe å se på implementering som noe som vi bare gjør eller som går av seg selv. Og jeg tror vi må være mer kunnskapsbasert. Og mitt lille bidrag i dag jo selvfølgelig ikke å revolusjonerende. Det mer bare å peke på at dette må vi lære oss mer om. Og så har jeg et par ting jeg allerede har lært som jeg tenker jeg kan prøve å dele med dere og se om dere er enige. Men dette med implementering da, det handler jo både om hvordan vi implementerer, altså hvordan er det vi gjør det. Ja? Og hvor er det vi gjør det? Hva er liksom omgivelsen eller konteksten? Hva er de systemiske siden ved hvor vi skal implementere, og ikke minst hva er det vi skal implementere. Det jo store spørsmål som vi må innom, og jeg skal få bruke litt tid på de tre i dag. Så da starter vi med hva er det vi skal implementere, og dere har jo denne modellen her borte. Den jo, jeg vet ikke om jeg fornærmer noen, men den jo basert på, de jo i familie de her, ikke de venner de her to? De er bestevenner, sant? Ja. För att det är ju den här förbättringsmodellen en avart av denna. Och det är ju egentligen det samma. Jag kallar den här för förbättringsmodellen. Där du planlägger, genomför, evaluerar och korrigerar. I småskala, testa, rulla ut i större skala. Den är välkänd och varför det är den version där, inte sant? Då kan lägga märke till att alla samlingen dock så allt är ju baserat på akkurat den här måten att jobba på. Ja. Och det här är ju det när jag spör vad är det vi implementerar så är ju det här metodiken för implementering som nästan all i vart fall innanför de branscherna har varit det baserar sig på en eller annan avart av den här Demings cirkel. Men det jag ser då både i när jag läser vad andra har funnit ut och kanske själv har funnit ut så är det att vi gör faktiskt inte helt det här då. Fordi at vi begynner å, når man forsker på, gjør vi som vi sier, bruker vi denne modellen når vi implementerer? Nei, så gjør vi faktisk ikke det. For vi er rågod her borte. Dere er sikkert akkurat like gode som meg på å planlegge og gjennomføre. Vi er jo her oppe, vi turnerer jo her borte hele tiden. Men når det kommer over hit, så blir vi faktisk litt slappere i fisken. Og noen ganger så får vi bare å turnere mellom de to. Det er veldig sjelden at vi går hele rundene. Dere er med på det? Tenk på de beslutningene som fattes i den organisasjonen der du jobber. Når det fattes beslutning om ting vi skal implementere, ting vi skal gjøre. Dere leser en sånn ledemøtesak, eller hva det skal være til kommunestyret, eller hva det skal være. Det er jo her borte hele tiden. Hva det skal vi evaluere? Og hva er det vi skal evaluere? Hva er det vi skal se etter? Hva vi skal se etter i forhold til om det er vellykket eller ikke? Og hva gjør vi? Hvis det ikke virker. Der jeg jobber, så er det i hvert fall sånn at vi prøver noe, det virker ikke. Vi prøver noe, det virker ikke. Det, altså. Eller enda verre, vi vet at noe, det skjedde ingenting. Vi vet at noe, det skjedde ingenting. Er det bare på UNN det kan virke sånn? Ja. Det er noen som vet at noe, og så skal det skje noe. Hvordan skal det skje? Hvor skal det skje? Når skal det skje? Og det er det som er bra med forbedringsmetodikk, for at vi stiller jo de her spørsmålene. Hva skal det skje? Hvor skal det skje? Hva skal vi se etter?
Og hva vil det si at noe vellykket? At det ikke bare har vært en endring, men en forbedring? Jo, vi lærer oss jo å kvantifisere hvor mye for hvem innen når. Det ikke mer magisk enn det. Men da tvinger vi oss jo over her. Men det, nå prater jeg meg litt vekk, men jeg litt opptatt av det her. Hvis man går etter i sømmene forbedringsarbeidet som har vært gjort, og de sier de har brukt den her, så viser det seg veldig sjelden at det er sant. Så vi kan ikke skylde på den. Det var mitt poeng for at vi ikke lykkes. I doktorgraden min så følte jeg ideen om lean thinking. Vet dere hva lean er? Sånn pasientforløps tankegang der man stjeler ideer fra Toyota, så prøver man å line pasientforløp. Altså gjøre dem smidig og slank og trimmet. Kjenner dere det? Ja, men lean er jo en metodikk for å lage pasientforløp. Og de er hentet, som sagt, fra industrien, og nå finner man den til og med i posten. Og, altså det veldig mange som bruker det. Vi har også brukt det på mitt sykehus. Jeg har følt ideen om lean fra den kom inn i sykehuset og til den kom ut i et konkret pasientforløp som vi da skulle slanke eller trimme. Eller, ja. Så det kan være... Det var mange forskjellige. Det kan være prøvetaking, den arbeidsprosessen, det kan være lungekreft. Det jeg fant i hvert fall, det var at masse går tapt i oversettelsen. Eller at vi prøver å oversette, og så oversetter vi så mye at ideen om lean eller denne tankegangen blir borte. Dere skjønner hva jeg mener når jeg snakker om å oversette. Ikke sant? For denne ideen kommer jo fra Toyota. Jeg skal vise dere et eksempel etterpå. Man kan ikke tenke dere prøver å selge inn begrepene fra Toyota, som er bilproduksjon, inn i våres verden, sant? Med levende pasienter. Ja. Så her måtte det gjøres masse oversettelse. Det jeg fant da, ved at vi hadde oversatt, det var at sykehusledelsen hadde oversatt kjempemye for å få det innsalget. For at vi skulle, altså innsalget over for alle oss 7000 som jobbet der, vi skal synes dette var kjempebra. Så det var et innsalg, og så var det i tillegg til at det var et innsalg, så var det også en sånn utvasking. Begrepet ble liksom så... det gikk liksom fra munn til munn, øre til øre, nesten som i viskeleken, og til slutt så ble det helt sånn ugjenkjennelig ute i praksis der folk skulle jobbe med det. Og når jeg spurte folk, er det lean som har virket? Vi har fått til noe her i forbedring. Er det lean som metodikk som har virket? Så sa han bare, lean? Hva da, lean? Det var blitt så borte at... Jeg sa, hva var det som virket da? Nei, det var det at vi hadde en møteplass. Det er det at arbeidsgiver har satt av tid til at vi kan få jobbe med dette forbedringsarbeidet. Og kall det lean eller pin eller whatever, spiller ingen rolle. Det var det at vi fikk sette oss sammen og snakke og finne løsninger som gjorde at dette virket. Så det er altså en sånn oversettelse, det er et innsalg og det er en sånn utvasking som gjør at metodikken vi tok i bruk, den er kanskje ikke borte, men den er veldig modifisert når den tas i bruk. Og det betyr også at man ikke kan bruke skylde på metoden, da, for at vi ikke lykkes. En annen ting, det her er jo vanskelig for dere å se på lang avstand, men det er altså en forskning som viser ulike trender innenfor ulik metodikk. Og alle metodikkene er basert på akkurat det samme, denne forbedringsmodellen vi akkurat så på. Det er ikke så veldig mye magi i de forskjellige metodene. Men det han her, Walsh, fant ut når han gikk gjennom litteraturen, det var at hver sånn ny metodikk blir moderne, har en varighet, altså opp, blir kjempepopulær, og så går den ned igjen, og så erstattes den av en ny, og så varer den sånn cirka 3-4 år. De er veldig like. De får et nytt navn, litt ny sånn innpakning, derav navnet, ikke sant om gammel medisin på nye flasker, men metodikkene er faktisk veldig like. Og selv så har jeg latt meg, jeg skal ikke si irritere, men jeg har vært litt fascinert av tjenestedesign, for tjenestedesign er jo kommet opp som en sånn greie. Driver dere på med tjenestedesign? Er det folk i deres organisasjon som driver på med tjenestedesign? Har de ikke kommet til Telemark? Ja. Ja, så dere har hørt om det. Ja. Men tjenestedesign er jo, i hvert fall i min organisasjon nå, når vi fikk liksom, når underskuddet begynte virkelig å gjøre at vi svetet litt på ryggen, så var det noen som sa, jeg synes vi skal ansette en tjenestedesigner. Og da blir jeg kjempenysgjerrig, hva skal denne personen gjøre? For vi har jo masse forbedringsagenter i organisasjonen. Vi har mange som kan forbedringssirkelen og som jobber
med forbedringsarbeid, hva skulle denne designeren gjøre? Så når jeg leste meg litt opp på tjenestedesign, og det jo også fordi at tjenestedesign har dytter kontinuerlig forbedring litt sånn i et hjørne, det er dytter i hvert fall lin i et hjørne, og så vet jeg at de egentlig ligner veldig, veldig mye. Så jeg har gjort litt sånn, begynt å forske litt på det, og så finner jeg faktisk at både tjenestedesign og lin egner seg veldig godt for å fasilitere. Altså for å gjøre det vi gjør nå, den her å jobbe sammen, idémyldre, hva er problemet, hva kan være løsninger, hva skal vi prøve ut. De egner seg mindre godt til implementering. De baserer seg på de samme verktøyene, de kaller dem for helt forskjellige ting, og tjenestedesign, de har for eksempel noe som heter tjenestesafari. Og når du går på tjenestesafari, da, det høres veldig eksotisk ut, men da er det slett å gå ut og se den prosessen du skal forbedre. Så det å være der arbeidet skjer, det var ikke mer safari enn som så. Ja. Og det med rågå på det, alle metodikkene der, det å øke medarbeiderinvolvering, og det veldig, veldig bra. Men når tjenestedesign selger seg inn nå som det nye hotte, så er det fordi at de er så brukerorientert, fordi at de følger brukerreisen. Og brukerreisen er heller ikke mer eksotisk enn at det vi kaller for et pasientforløp. Det er brukerreisen, ja. Men det gjør de altså. Så selger inn tjenestedesign som morgendagens medisin, og liksom at de andre er så utdaterte eller bipreparater, det er det altså ingen grunn til. Men dere kan merke dere det at de som driver på med tjenestedesign, og er litt slem med tjenestedesign, for det er mye artig der også, men det er grafiske designere som kan dette. Altså, det ser veldig, veldig pent ut. Og det er jo bra. Ok, så det var liksom hva vi skal implementere, og metodikken. Og budskapet fra meg var at det er veldig, veldig likt, og vi kan ikke skylle på metodikken for at vi ikke lykkes i større grad, så det er ikke noen grunn til å hoppe på en ny mote for at vi skal lykkes i større grad. Så da skal jeg gå over til å se på hvor vi skal implementere. Det er sånn at jeg ikke hadde med meg klokka opp hit. En klokka. Det er ingen som har. Hva er klokka? 5:30, takk. Hvor skal vi implementere? Det synes jeg er interessant, og det var jo det andre spørsmålet mitt. Hva er liksom konteksten, hva er omgivelsene som er optimale for å lykkes? Og det her er jo litt sånn, fordi at jeg er statsviter og har studert organisasjoner, så er jeg veldig opptatt av det. Hva er de hemmerne og fremmerne i arbeidsplassen din, organisasjonen du skal implementere noe i, som gjør at dere lykkes eller mislykkes? Og siden vi er litt ondskapsfulle, så starter vi med å se på hva som karakteriserer de som ikke lykkes. Hva er en skikkelig dårlig omgivelse for forbedringsarbeid? Og det er det jo forsket på, og det er jo artig, synes jeg, når man ser på sånne hemmere. Hva preger de som gjør det dårlig? Og det er jo fordi, selvfølgelig ikke for at vi skal godte oss over det, men det er for at vi skal kunne lære av det, sånn at vi tilstreber å ikke ha denne type kontekst der vi jobber. Men her er da 1, 2, 3, 4, 5, 5. punkter på hva som er hemmere for å gjøre godt forbedringsarbeid. Og det er organisasjoner som har dårlig organisasjonskultur. Det kan være for eksempel at de samarbeider lite, at den er veldig hierarkisk, og at ledelsen er frakoblet. Og så er det dette med inadekvat infrastruktur. Plasser der det er begrenset med kvalitetsforbedring, lite bemanning eller knappe ressurser på det, og IT-ressurser, den type ting. Organisasjoner som har mangler en samlende visjon. Det kan være at den er i motstrid, at den er eksternt motivert, dårlig definert, eller at den fremmer middelmådighet. Systembrystelser, det at vi utsettes for liksom ting utenfor vår kontroll, som for eksempel handler om skandaler, eller nye ledere, eller at det skjer liksom turbulente ting rundt oss. Og dette med dysfunksjonelle eksterne relasjoner. Kanskje vi har en dårlig relasjon til nabokommunen, kanskje vi har en dårlig relasjon til sykehuset eller nabosykehuset, andre interessenter og myndigheter. Så det er liksom de her varsellampene når man skal man bør se at det er når man skal inn og gjøre forbedringsarbeid. Var det noe kjent med noe av det her? Det er ikke sånn her hos dere, nei, sant? Nei, nei, nei. Kjempebra, det var det jeg trodde.
Vi lar oss da se på hva som preger de som lykkes. Hva det Telemark har som vi andre ikke har? Ja, da ser vi på det. Og dette også en sånn litteraturstudie der jeg har gått gjennom masse faglitteratur. Dette gjelder sykehus, men jeg tror det gjelder dere også. Eller nå var det jo noen her fra sykehus også. Hva liksom de fremmerne for å lykkes med forbedring? Og det her jo ikke noe bombe at eierskap i ledelsen suksesskriterium nummer én over alle. Og i dag det jo ledere her, ikke sant? Nå har dere jo tatt med dere lederne, for dere har kjent akkurat det. Og lederne her, for at lederne helt enige i at lederne veldig viktig. Sant? Og lederne nikker, og alle andre tør ikke si noe. Ja, ja det sant, ja, det sant. Ja. Forbedringskultur, vi skal tygge litt mer på det. Hva i all verden det? Hva liksom forbedringskultur? Men det i hvert fall viktig. Team, det her vet dere at tverrfagligheten kjempeviktig i den businessen vi i. Og det et suksesskriterie. Virkelig. Og i min forskning så fant jeg faktisk ut at jo flere profesjoner du hadde med deg i et forbedringsarbeid, jo større sannsynlighet var det for å lykkes. Og en ting til, som vi ikke finner i internasjonal litteratur, men som du veldig finner i Norge, det jo tillitsvalgte og vernetjenesten. De jo med i våre tverrfaglige team. Ikke sant? Har dere tenkt på dem? De med? Nei. Legen. Man kunne få vært med i teamet, men nå må man være for seg selv her. Veldig viktig. Også dette med robuste data. Det så jeg jo her at dere har jobbet så med på de posene deres. Så at vi må vite ikke bare hvor vi skal, men vi må jo også ha data for hvor vi Vi må kunne måle om vi gjør en forbedring. Ja, hørtes det gjenkjennbart ut at dette suksesskriterier? Ja. Bra. Jeg har laget en sjekkliste basert på det vi akkurat så, de fremmerne. Jeg lagde en sjekkliste som jeg tenker at dere faktisk kunne bruke i prosjektene deres til å sjekke om dere der dere skal være, om dere har liksom det som jeg kaller for organisatorisk beredskap, om organisasjonen rede for det arbeidet dere skal gjøre. Det kan jo gjøres før man setter i gang, men også når som helst i et forbedringsarbeid, for dere kommer ut og støter på kvist, også herfra og ut i arbeidet dere driver på med. Ok, men her kommer da sjekklista. Dette en sånn ta med hjembeskjed for de som synes det nyttig. Det første dere skal spørre dere om det om ledelsen med, og da skal dere spørre to ganger om de virkelig med. Fordi at dette et spørsmål både om troverdighet og denne forankringen. Og det kan være at det at lederen er med bare et spørsmål om symbolpolitikk. Det som heter window dressing, at det bare er snakk. Og at det ikke sant? Det kan være. Så det må være, man må være sikker på at det faktisk sant. For at, hadde du spurt lederen, du med? Er dette en god idé? Skal vi jobbe med dette forbedringsarbeidet? Og den hadde sagt nei, så hadde du jo blitt rystet. Ikke sant? Det krever ganske modig sjef til å si, nei, vet du, forbedring interesserer ikke meg. Vi driver ikke på med det her. Vi har andre ting å gjøre. Dere kjenner? Ja. Så vær obs på det. Dere må spørre to ganger. Det gjør dere jo fort. Siden dere liksom, dere sa jo at dere var litt sånn frem på i Telemark. Det bra. Og så var det dette med denne kulturen da. Det, eller kan det bli en sånn her kultur der vi jobber? Og det krever jo ikke bare holdningsendringer. Man må ikke bare ha en holdning der. Ja, jeg før. Man må jo også ha en atferdsendring. Hvis det ikke blir det jo bare snakk, ikke sant? Så man må faktisk finne ut av, har vi et felles koffer? Hvorfor av verden gjør vi det her? Hvorfor skal vi inn i det her? Hvorfor skal vi gjøre endringer? Og det et behov for det? Og det slett ikke sikkert at deres kollegaer ser det samme behovet for å gjøre ting annerledes som dere gjør. Det kan til og med være noen som synes det superbra sånn som det Og det kan også være at de har rett. Så dere må også spørre kollegaene deres om de med. Og så var det dette med kapabilitet. Og da tenker jeg på kompetansen. Dette overhovedet ikke noe som man gjør intuitivt og av seg selv. Så man må ha kompetansen. De villige til i din organisasjon at dere skal ha den der kompetansen? At dere får øvd på det, at dere får lært dere det? Og lederne kompetente? Hvis lederne ikke kompetente,
så rykker vi tilbake til den første. Er lederen med virkelig? Ikke sant? Da vi i loopen. For du kan ikke drive med forbedringsarbeid hvis lederen din ikke kan forbedringsarbeid. Det blir bare tøys. Og så da, når vi har vært på kapabilitet, og da kommer vi på kapasitet. Og det her også et sånn godt spørsmål. Det jo, har vi både, ikke bare mulighet til å frigjøre ressurser, men har vi vilje til å frigjøre ressurser? Sånn at fagfolk kan få lov til å jobbe med dette. For det jo litt sånn tålmodighetsarbeid. Dette tar jo tid, det vet dere jo allerede. Har vi åpenhet? Altså har lederne det i forhold til at det kan hende at det blir litt ubehagelig, for at man avdekker jo ofte litt sånn ikke, hva skal jeg si, ikke top-notch arbeid som har vært gjort. Ofte avdekkes det jo feil og mangler. Det kan til og med være litt flaut og pinlig, og herregud, har vi drevet på denne måten? Og, ja. Så det er et spørsmål om man har åpenhet og man har mot. Fordi at forbedringsarbeid også handler om å delegere. Du klarer jo ikke å få gjort noe hvis du ikke delegerer og lar de her ivrige forbedringsagentene få lov å gjøre endringer og være kreative og trø til. Og så må jo lederne selv ha kapasitet. Skal de være ombord, så må de bruke tid til dette. Og så det siste. Har organisasjonene, eller vet vi hvor vi er og hvor vi skal? Har vi en strategiplan der dette inngår? Eller er forbedringsarbeid noe som er på siden og der borte? Og har vi data? Vet vi hvor vi er? Og vet vi hvor vi skal? Ja. Så det var noen sjekklister da. Og så har vi kommet til dette som handler om hvordan man skal implementere. Nå har jeg sagt litt om hvor. Og hvordan skal man da implementere? Hva er håndverket, selve implementeringsfaget? Og det her vet vi faktisk mindre om. Nå er jo ikke jeg implementeringsforsker, det er jo et eget fag, men jeg har lest mye om implementering. Og det er ikke noe tvil om at det er masse bevis og dokumentasjon på at man trenger en sånn her multifasettert implementeringsstrategi for å få ting til. Du må gjøre flere ting samtidig. Så det vet vi. Men vi vet mye, mye mindre om hvordan og hvorfor de her strategiene virker. Så vi har mye kunnskap om at vi må gjøre masse forskjellige ting for å få ting implementert. Men vi vet mindre om hvordan og hvorfor de virker. Så i nyere implementeringsforskning så har man sluttet å se litt på om en intervensjon er effektiv. Altså virker lean, virker kontinuerlig forbedring, virker forbedringsstyrken, virker den der modellen. Man har gått mer på å se på, ok, spørsmålet er jo, er det mulig å implementere? Er det mulig å få det her gjort? Er det kostnadseffektivt? Er det spiselig, altså i organisasjonen? Er den overførbar til der jeg jobber? Og er den tilpassningsdyktig til den virkelige verden der jeg er? Så den type forskning er mange i gang med, og vi trenger mye mer av å tenke for å komme fra de der en av tre prosjektene til at vi er der vi skal være. Så dette er min kjempefine modell som jeg har laget helt selv med tre sånne sirkler. Blir litt sånn tjenestedesigner. Men det er altså her, det er det her som jeg begynte å skjønne nå, det er det her svart. Det hullet her vi må dekke med kunnskap. For det vi gjør, det er at vi vet hvilken tiltak vi skal sette i gang. Vi vet hva som skal til. Se bak her. Masse tiltak. Og så vet vi at hvis vi gjør det, oi, nå fikk jeg ekko, så får vi et resultat. Vi vet også hvor vi skal. Vi vet hva vi vil oppnå. Men hva er det som skjer mellom her? Hva er det som skjer fra du setter i gang tiltaket til resultat? Hva er det som skal skje inni den her? Skjønner dere hva jeg spør etter? Hva er det som gjør at det der tiltaket skal føre til det? Det er vi veldig dårlige på å beskrive. Jeg var kjempeslem. Jeg gikk tilbake og så om dere gjør akkurat samme feil som meg. Og det gjør dere. For dere skriver også hva tiltaket er og hva dere skal få ut av det. Men dere må beskrive hva som skal skje her. Du har en hypotese. Dere har bare ikke sagt det eksplisitt. Men dere har noen forventninger og noen årsakssammenhenger her. Hvis vi gjør det, så gjør vi her, vet ikke, X, Y, P og S, så får vi Y der borte. Det er jo det dere har. Det her er jo en ren sånn her årsaksmodell dere har laget. Dere har bare, de her tingene ligger implisitt, og de to er eksplisitt. Jeg tror hele den der
nøkkelen I hele den här eureka, men en del av förklaringen till varför vi inte är bättre på att implementera det att vi inte gör den explicit. Och då har jag funnit något som heter programteori som jag tänkte jag skulle börja jobba med I mitt akademiska virke, hvis jag får någon forskningspengar till nästa år. Och det de gör, det programteori gör, det är att de efterspör nettopp det. Vad är den innebyggda, modellerade och allmängyldiga kausaliteten här? Vad är orsakssammanhangen som ligger implicit men som vi inte har klart gjort explicit? Dere har ju en teori om att hvis vi sätter igång detta tiltaket får vi detta resultat och dere vet det ska ske något mellan där. Men dere är lite osäkra på vad det är och kanske det till med 8 ting. Och hvis vi hade jobbat lag en hel dag så hade jag fått de 8. Då hade vi sammen utvecklat den programteorien. Ja, är dere med på det? Sånn, det handler om å synliggjøre de mekanismene som ligger mellom et tiltak og resultat. Og hva det som ligger inne her? Det jo, nå vi jo på menneskelig interaksjon. Det jo her menneskene kommer inn, ikke sant? Det vi som skal gjøre noe, det skal skje noe. Så det noen mekanismer her som ikke eksplisitt. Så det det jeg skal bruke tiden min på fremover for å prøve å skjønne mer av hvorfor ting virker og hvorfor det ikke virker. For hvis vi ikke sier det eksplisitt, hvordan vet vi da om det dere prøvde å få til virker eller ikke virker, eller hvorfor det ikke virker, eller? Ja, skjønner dere? Bruker dere den her? I Seljord bruker dere sånn småskala-test. Dere har jo testet 5 ganger. Bruker dere sånn småskala-test-skjema på det? Ja, dere skal gjøre det. Ja, ikke sant? For at den her, jeg tror ikke dere bruker den, men den for det noe... Helsedirektoratet sin, den var fra den der pasientsikkerhetsprogrammet I sin tid. Det like veldig godt med den, det A4-arket som man bruker når man skal begynne å småskala-teste. Det rett og slett det jeg ringer ut der. Så for Seljord sin del da, hva tiltaket? Jo, vi ønsker å teste denne sjekklista. Ikke sant? Men ser dere under der, nå kommer hele liksom, krykset her hos oss. Hvis A, så B. Hva det du forventer deg skal skje? Hvis du gjør akkurat det her, hva det du forventer deg skal skje? Så da må du gjøre eksplisitt denne forventningen om at ting henger sammen. Og det tror jeg, bare å gjøre den bitte lille mentale øvelsen der, tror jeg veldig, veldig lurt for å komme videre på å skjønne hva som virker og hva som ikke virker, og hvorfor vi ikke fikk det til, eller hvorfor vi fikk det til. Sånn at det var bare et lite tips. Og resten av tiden min, som jeg ikke vet hvor lang skal vi 5 minutter, 6, skal vi snakke om de her menneskene og de mekanismene I midten. For det jeg tenker vi skal prøve å få til, det å gå fra de her øyene av forbedring til sånne ringer I vann. Jeg ser jo at dere også, det vel på neste samling skal dere jobbe med sånn strategi for spredning. Det også en del av det med å lykkes med forbedringsarbeid. Det jo at dere ikke bare blir verdens beste sengepost eller verdens beste dagenhet. Eller det jo også at hele kommunen blir god, at nabokommunen blir god, at vi alle får de her likeverdige helsetjenestene og høy kvalitet som vi snakket om. Så vi må komme oss fra de her små øyene og til de her ringer I vann, sånn at vi klarer å spre forbedringsarbeidet. Og da det de her menneskene da, som det handler om, og som jeg snakket litt om I sted, det her med å bygge forbedringskultur. Og det å få til endringsprosesser som forbedringsprosesser, det, altså, det krever altså så mye for at det krever kollektiv atferdsendring. Så vi må bevege et helt kollektiv. Det holder ikke at teamet vårt, og kanskje sjefen vårt, synes dette artig og en fin måte å jobbe på, at den nye arbeidsprosessen helt smashing. Vi må altså ha med oss alle sammen I en sånn kollektiv bevegelse. Og da det folk vi snakker om. Så det handler med to-tre stikkord I forhold til å få folk med seg, få til kollektiv atferdsendring. Den første motivasjon. Ekstremt viktig med motivasjon. Og hvorfor det så viktig, tror dere? Hva som skjer når man ikke motivert? Hva som skjer hvis hele gjengen umotivert? Det skjer ingenting. Det skjer ingenting. Det faktisk verre enn det. Eller jeg vet ikke om det verre enn det, men en konsekvens var at det skjer ingenting. Og det her det jo hvertfall forsket mye på.
det at vi får dårligere kvalitet på tjenesten, og vi får lavere pasientsikkerhet. Så det at vi ikke er motiverte bidrar altså direkte på kvalitet og pasientsikkerhet. Så det er faktisk livsfarlig hvis vi ikke har motiverte medarbeidere. Og andre ting skjer. Det er ikke bare det at det skjer ingenting, men det skjer også at vi taper jo kritisk personell. Og i hvert fall der jeg bor, trenger vi hver eneste fagutdannet helsearbeider vi kan få. Så tap av kritisk personell, det er jo krise. Da får vi jo de her innleiespiralene og de her kostnadsspiralene som i hvert fall vi står i Nord-Norge. Og selvfølgelig blir det tap av produksjon, hvis det er lov til å bruke det ordet, men den effektiviteten går jo dramatisk ned. Så, hva motiverer deg? Nå har vi jo ikke tid til å spørre om det i dag. Så jeg har juksa, og så skal jeg vise til en undersøkelse der de har spurt om nettopp det. Og den var publisert i tidsskriftet for Legeforeningen i 2018. Og da skjønner dere at de har spurt leger hva som motiverer dem. Så kan dere jo kjenne etter om dere er enige med legene eller ikke. Er det noen leger her i salen? Ja, det hørte jeg at det var penger som motiverte oss. Jeg kan si at den underbetalte jobben 24-20 som vi har, det er ikke så godt betalt som dere tror. Ikke sant? Det er svaret fra leger. Takk for ærlig og godt svar. Det de legene sa som ble spurt i denne undersøkelsen i tidsskriftet, de var ikke fullt så modige. Så de sa at de ble motivert av å gjøre en god jobb, meningsfylte oppgaver og rammebetingelser som gjør det mulig å gjøre jobben på en god måte. Så det er det vi må bidra med for å motivere. Hvis vi forutsetter at leger er som andre folk, eller vi andre folk er som leger, så er det altså det å få lov til å gjøre en god jobb, og få rammebetingelsene for å gjøre det, og at det både oppleves meningsfylt, og at det er betingelsene ligger til stede. Så det må vi rett og slett ta med oss, hvis vi skal klare og få til varig endring, som da er forbedring, det å klare akkurat det. Motivasjon. Men hvis du vil høre en ærlig svar, så er det faktisk til lege yrke å lykkes. Er det som motiverer oss best, hvis vi ser at ja. Vi gjør en jobb som gir mening. Og det er akkurat det undersøkelsen viser, og så beklager jeg at jeg forlåset det bort. Det er helt, jeg tror det er helt riktig og helt sant. Og hvis du da forutsetter at vi andre er ganske like legen i vår yrkesutøvelse, så er det det som motiverer oss på jobben. Og det er det vi må prøve å tilstrebe når vi også skal gjøre denne type arbeid, hvis det skal være varig da. Og det vil vi jo. Den andre tingen jeg ville si om hva som er viktig, sånne brikker som må på plass for at vi skal få menneskene med oss, det er dette med tillit. Jeg har mer og mer skjønt at forbedringsarbeid handler om kreativitet, det å være litt sånn vågal, kreativ, og jeg sier til dere også, jeg tror vi trenger sånn transformasjoner, vi trenger store bevegelser, ikke bare små inkrementelle endringer, og da må vi få tillit. Fra våre ledere og lederne over lederne, til å kunne komme med de her ideene, teste ut nye løsninger. Og det er data fra en sånn undersøkelse jeg gjorde på mitt sykehus, hva i verden som skjedde under covid. Så spurte jeg de ansatte ved to forskjellige tidspunkter, spurte jeg de ansatte om de for eksempel hadde, hvordan de opplevde situasjonen, om de syntes det hadde skjedd noen endringer som var forbedringer, hvordan de hadde det. Og den første perioden, under den første nedstengningen på mitt sykehus, de syntes det var helt fantastisk. Og de følte at alt var lovt, og alt var greit, og at de fikk kjempestor frihet, og det var et ja, det var et klapp på skuldra, det var vennlighet, det var raske møter, raske implementeringer, alt skjedde kjempefort, pengene lå løst i forhold til at man fikk nytt utstyr og ting man manglet, og det var en sånn kjempeiver i alt alvoret, som selvfølgelig også var det folk både var redd for seg selv, redd for barna sine, redd for ja, samfunnet, men det var en tillit i organisasjonen som gjorde at alt gikk kjempefort. Endringer skjedde kjempefort. Vi hadde aldri sett på maken. Og så målte jeg jo sammen nå i år, i april i år,
maj I år. Och då var det liksom duff tillbaka till verkligheten. Då syns inte folk I helt att de var förnöjda med hur de hade det. De syns inte att det gick fort och flexibelt och hade inte tillit och ja. Så det är väldigt intressant att se vad som där en krise gör med oss när ting blir sluppet fri när vi jobbar på en annan måte I förhåll till vad som sker sånt till vanligt. Så tillit må vi klara skapa. Vi trenger ikke en katastrof för att få det till, men vi må ha tillit I organisationen vår för att lyckas med förbättring. Det vi prøver å få til, og det jeg snakket om en forbedringskultur, det jo dette å ta det her step by step og rulle det ut, sånn at man slutter bare å agere ad hoc og blir så, jobbe reaktivt på avvik og feil vi gjør, men at vi gjennom kompetansebygging, og det dere får til her, klarer å komme over til en organisasjon som jobber forebyggende og proaktivt. Det jo dit vi skal. Da bygger vi jo en kultur. Det jo da vi har en forbedringskultur, det jo når vi I forkant av avvik, og feil, og mangler, og skader, men at vi handler før ting skjer. Og så en siste sånn påminning, eller ikke påminning, men den siste suksessvariabelen, og det vet dere jo godt fra før, det jo å ta man her, ikke sant? Apropos motivasjon, og hva som motiverer ikke bare legen, men hva som motiverer oss til å gjøre en god jobb, det jo å ha de her pasientene da med på laget I forbedringsarbeidet. Tack för mig.